Frykt ikke. Det var engelens ord til Maria. Vær ikke redd. Det kan være vanskelig å ta til seg slike ord i en tid fylt med det fremmede og ukjente, og som kanskje er preget av det skremmende. Men da skal du likevel vite at engelens ord til Maria, det er et Guds ord til mennesker til alle tider. Fordi engelen en gang viste seg for Maria og bar bud om en god Gud som ser mennesker alle dager og alle netter. Av den samme grunn så er dette ord også til oss i kveld. Frykt ikke. Og vit at uavhengig av hvilke dager som ligger fremover nå, uavhengig av hva du allerede bærer på, så er dette ord du kan få lov til å hvile i. Frykt ikke. Det er et Guds ord til oss i kveld. Ned i vester, sol i glader. Takk for dagen, Gud og Fader. Gjev oss vern til natt i nord. Takk for mat og takk for klede. Takk for arbeid, kraft og glede. Gjev oss hjerte, fred og ro. Gjev oss hjerte, fred og ro. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg og være deg nådig. Herren løfte sitt åsyn på deg og gi deg sin fred. Amen.